favoritten som i denne sendingen handler om kampen veldig mange av oss skal se i helga, nemlig Liverpool mot Manchester City. Før sånn her så det ut for bare 3 måneder siden. Manchester City leder Premier League med hele 13 poeng framfor Chelsea, som var 14 poeng framfor Liverpool. Og nå er situasjonen en helt annen. Avstand mellom City og Liverpool er på kun et lite poeng, og ligainnspurten ligger an til å bli et rotteres. Søndag møtes de to lagene på et ja til det som mange vil kalle en ligafinale. Øker Manchester City forspranget, tar Liverpool over tabelledelsen, blir det poengdeling? Dette og mye annet det skal vi diskutere med våre gjester i studio i denne sendingen. Vi sier velkommen til vår fotballekspert, Trevor Molly. Vi sier også velkommen til skiskytter og Liverpool-fan Vetle Sjåstad Kristiansen. Og vi har med oss City-supporter Richard Statt. Men aller først så skal vi høre litt hva Jürgen Klopp hadde å si på dagens pressekonferanse. All I can say, Trevor, hva kan du si til det Klopp sier her? Well, he just says the obvious, really, you know. The importance of the game is massive. It reminds me a little bit of Barcelona and Real Madrid back in the day, where you got two of the best sides in the world competing, and only one can win. And it is so, so close. It couldn't be closer. So I think he's playing it down a little bit. He's keeping calm, but he knows the importance of this game. Vetle, du jo Liverpool-supporter, og Jürgen Klopp da dette favorittlags trener. Hva synes du om han som trener? Altså, jeg har jo i flere intervjusettinger nå, så har jeg sagt at Jürgen Klopp er mitt forbilde. Uavhengig om vi snakker trenere eller idrettsutøver, så naturlig nok så synes jo jeg at han er en veldig, veldig flink trener. Jeg synes han finner en god balanse mellom å på en måte kreve mye av spillerne, samtidig som han tar vare på dem. Altså, en perfekt trener i mine øyne. Og så har også Manchester City har også en trener som har gjort en særdeles god jobb. Richard Stott, du er jo supporter av Manchester City. Pep, han har ikke hatt pressekonferanse så langt i dag, han har det litt senere. Men hvordan tror du han stiller seg til møte med Jürgen Klopp? Ja, Klopp og Guardiola er de to beste trenere som finnes, PT, kanskje i verden. Vi har de to beste lagene i hele verden for øyeblikket, synes jeg. Og det ser jeg bare gjennom de resultatene som Klopp og Guardiola har skapt gjennom de årene, at de er fantastiske for å spille god fotball, litt annerledes stil fra hverandre, men likevel to fantastiske lag. Ja, Trevor, forskjellen på de her to, Klopp og Pep, hva er egentlig det? You know, I actually don't think there is that much difference. When you look at the stats and see both teams press, both teams have possession, and both teams score a lot of goals and don't concede many. So I know there is a slightly different style. We see Klopp is more outgoing. He's more charisma, got a lot more charisma than Pep. But if you analyse how they both play, they're both playing a positive way, lots of possession, lots of goals. I saw that there's one point difference between them now. I've just seen a stat. In the last 4 seasons, Manchester City have 338 points. Liverpool have 337. So the last 4 seasons, they're separated by 1 point, as they are today. So like Richard said, best 2 managers, best 2 teams in the world at the moment. So it's going to be a huge game on Sunday. There's no doubt about that. Ja, det er hardt. For City hadde jo et ganske tydelig forsprang, men på 2,5 måneder da, som vi ser på skjermen i stad, Liverpool har tatt dem igjen, og er nå, som du sier, bare 1 poeng bak, altså helt der oppe. Og Klopp nevnte jo her i stad på pressekonferansen at det er som en ligafinale. Er det det? Kan det avgjøres i helga? Well, of course, you say that City won 1 point advantage, the home game. If City win it, they're almost 90% favourites to win the league. If it's a draw, it's probably slightly City 60-40 because they're playing at home, probably easy games to play. If Liverpool win it, then they become 70-30 favourites to win it. But in saying that, it doesn't decide anything. There's still 7 games left after. We know what the Premier League can do. You get shock results, but you can't take away the importance of this game. If City win it, you think it's in the box, but weirder things have happened in the Premier League. But and if Liverpool win it,
than the driving seat. And they've won the last 10 games. But going to Etihad, City, I think City have not lost them in the last 4 games. It's going to be tough. Ja, da lurer jeg I hvert fall på, Vetle, hvor stor tro du har på laget ditt I helga, og hvordan ja, det blir å se ut fremover. Jo, det jo litt riktig som Trevor sier her, at en City-seier da begynner å se stygt ut med tanke på det kampprogrammet Liverpool har igjen. Så har jeg faktisk ordnet meg en tur til Liverpool nå for å se United-kampen etter påske, så jeg håper jo det igjen litt spenning til den kampen. Da. Så uavgjort eller seier til Liverpool. Jeg heller nok mest på at det blir uavgjort I og med at det spilles på Etihad, og Pep såpass sterk taktisk, så uavgjort tror jeg vi skal være fornøyd med. Men Richard, City har sagt at de nå I den beste posisjonen. Hva egentlig best? Det å være Liverpool som jager, eller å være City som blir jaget? Hva du tror? Jeg tror ikke det betyr noe, egentlig. Vi har to fantastiske lag, og hvis City vinner kampen, så de ikke ferdig. Hvis Liverpool vinner, så de ikke ferdig. 7 kamp igjen. Liverpool har litt annerledes kamp enn City har. Kanskje litt tøffere. Men som Trevor sa, det Premier League. Alt kan skje. Alt kan skje, Trevor. Vi gleder oss veldig til kamp på søndag. Tusen takk, Richard Stott, for at du var med. Vetle Sjåstad Kristiansen og Trevor, takk for at du kom I studio. Som sagt, det kamp på søndag. Hvem vinner? It's going to be a draw. Yeah, det blir det.